Da er vi tilbake i Haraldsgata 133, hvor Nora Nesheim har pop-up utstilling denne uka, altså. Greit å ha det i Sileias uke når det er kryr av folk fra før. Ja, og kryssturismen også. Ja. Det var jo helt prima. Jeg må jo si at de lyser opp disse bildene her. Det er ikke melankolsk og trist. Det blir jo oppløft når jeg ser dem. Ja, vet du hva? Ganske mye av denne utstillingen har hatt som mål at man skal bli lett og energisk av å se på det. Og det tror jeg egentlig man kan jo trygt si at man blir det, kan man ikke det? Absolutt. Ja, så godt, så godt. Hva teknikk bruker du når du skal male noe sånt? Du, det er veldig gøy, fordi flere av disse her maleriene, de har jeg malt inne på låven til foreldrene mine. Og når jeg kom der, så innså jeg at jeg hadde ikke med meg penslene mine. Så jeg gikk på kjøkkenet, og så fant jeg kniv og slikkepott, og så er de malt etter det. Slikkepott? Slikkepott. Du kan se det på hvordan dragen er, at her er det brukt slikkepott. Ja, men det er ikke helt sånn tilfeldighet og hvor alt landet går ut ifra? Det er tilfeldig, men det er jo nøye gjennomtenkt da. Ja. Og så får vi jo se på det over tid, så blir det liksom til etter hvert. Men hva vil du si med dette bildet? Hva vil du fortelle på en måte? Det er egentlig ikke opp til meg. Jeg vil bare at du skal bli glad og energisk av å se på det. Og så har jeg jo noen malerier som jeg vil at du skal bli harmonisk og rolig av å se på. Så det er litt begge deler egentlig. Den harmoniske avdelingen er helt lenger inn i den, eller? Vi må inn her. Sånn som hvis dere ser maleriene som ligger her, så blir det, du blir veldig rolig av det, fordi at fargevalgene er helt strategisk lagt opp til at du skal få ro av å se på det. Og det samme kan vi se om dette maleriet her, dette store. Ja, du maler ofte i store format, du liker det. Kjempestore. Dette her er jo 2 ganger 1,5 meter, for eksempel. Det gjelder å finne veggen da. Fantastisk flott. Du lever av dette på heltid? På heltid og på 5. året nå. Ja. Så det er et godt liv. Jeg er jo så frekk når vi lager sånne reportasjer, så jeg spør om priser og sånt, men er det topphemmelig det når det gjelder dine merk? Nei eller? Da, jeg har jo lister på det. Og så har jeg jo nettsiden i gallerinora.no, og der står jo alle priserne. Kan du gi et par dømer her på priser? 25. 25, og det kommer til gående, sier Leiasen, tror du? Jeg har tro på det, ja. Ja. Fantastisk. Jeg synes, jeg har ikke kjempegod greie på det, men jeg forstår jo at det kan være fornuftige pris, for du har sikkert brukt mye tid på det. Ja, det er et veldig tidkrevende verk. Ja. Men, hvor er det folk plasserer? Er det alltid i stu, og er det i svære hål, gangen, eller hvor er denne? Dette er sånn typisk maleri som man kjøper hvis man har nytt hjem og har en stor vegg man trenger å fylle. Ja. Mens de litt voksnere, de ofte går for de litt mindre maleriene, for at de skal klare å presse det inn i en allerede tett leilighet. Rett og slett. Tror du jeg klarer å lure meg til å snakke med kunden der nede? Du kan prøve. Jeg må prøve på det, skal vi se. Unnskyld. Hei. Hva tenker du, hva synes du når du kikker deg om her inne? Jeg synes det var spennende, og det var veldig, du ble løftet litt, og med de fargene, den fargesammensetningen, og strøket i sin helhet, jeg ble veldig fascinert av det. Ja. Ja. Vurderer du å handle her i dag, eller? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg må heller komme tilbake til det. Ja. Men det står ikke på at du ikke likte de, for å si det sånn? Nei, absolutt ikke. Jeg synes det var kjempespennende. Likte du best den fargesprakende stilen, eller den mer rolige? Hvis jeg skulle kunne valgt ett bilde, så hadde jeg gått for det. Hvorfor? Fordi at det var sånn, det ga meg sånn gode følelser og sånn, ja. Et eller annet. Ja, det var virkelig liv i det. Ja, så det kjente jeg gjorde noe med meg i positiv forstand. Ja, det må jo være kjekt når kundene uttaler seg på den måten. Ja, det var jo akkurat som jeg skulle bestilt. Det var supert. Ja, så deilig. Du, hvor lenge blir du stående her nå? Var det til og med lørdag? Til og med lørdag. Står her ute i Leiersen. Perfekte tider. Men i Oslo du holder til vanlig? Det er det. Så neste uke reiser jeg tilbake igjen til Østlandet og jobber videre. Det var enormt kjekt å få se verkene dine her på første gang live. Så jeg får begynne å spare ego, så har jeg snart tråd. Det er godt det. Yes, da skal vi til værvarselet. Etterpå skal vi få møte flere kjekke folk her i Haraldsgata.